starte, jeg starte. Yes, velkommen til kurset Buck 500. Revisjon, første gang det kjøres som 15 studiepoeng i Molde. Vi starter først med forelesningsplanen utover våren. Den ligger da i fronter. Og vi kommer til å kjøre mandager fremover. Der kommer den. Mandager, men så trenger vi også to torsdager som er lagt inn. Men stort sett kjører vi hver mandag. Men for å få nok forelesninger så må vi også kjøre inn to torsdager ut i mars, er det vel? Mars-april. Ut i mars, ja. Stemmer. Så det blir opplegget. I dag og neste mandag så kommer vi til å ha sånn vekselbruk. Vi skal gå inn med case som heter Fjordata. Det gjør at vi da vil ha litt sånn forelesning, litt gruppearbeid, litt forelesning. Deretter så vil de øvrige gangene kjøre opplegg med undervisning fra 9 til 2. To timer undervisning fra 9 til 11. Midttime og gruppearbeid og lunsj fra 11 til 12. Og så to forelesningstimer fra 12.15 til 14. Det er opplegget, sånn som dere er vant med fra finansregnskap. Så det er forelesningsplanen utover. Det er to obligatoriske innledningsoppgaver. En knyttet til ene delen av kurset som heter metodikk, og det andre er knyttet til rammebetingelsene. Altså revisors rammebetingelser. Jeg skal komme tilbake til det. Og fristene for innlevering framgår nederst av forelesningsplanen. Ok. Det var den. Når det gjelder da kurset for øvrig, så ligger det... Det er første gang kurset kjøres som 15 studiepoeng. Det er redusert fra 20. Det gjør at en del av pensum er tatt ut. En del kapittel. Hvis dere går inn i fronter, så vil det der ligge en pensumoversikt som jeg har laget, oppdatert, fra de to pensumbøkene i kurset. Begge de pensumbøkene, jeg har ikke med dem akkurat her nå, men jeg kan ta en vise her. De to pensumbøkene, hovedboka, er den her. Revisjon, teori og metode av Gulden. Og her ser dere hvilke kapittel som ikke er pensum, og pensum, orienterende pensum og ikke pensum. Det er den. Den andre læreboka er den eksterne revisor. Og da står det litt lenger ned hvilke deler av den som er pensum. Du kan se at det er ganske mye her er pensum, da, for å si det sånn. Det er de to bøkene dere trenger. I tillegg til revisors håndbok som dere har fra før. Dere som har kjøpt den i høst, så holder den utgaven dere har også til, i forhold til eksamen til våren. For dere som ikke har kjøpt den, så vil jeg anbefale å vente til i slutten av måneden, for da kommer det en ny utgave. Sånn i månedsskiftet januar-februar. Så det var pensum, det blir litt sånn praktiske ting til å begynne med. Til dette kurset her, så er det også utgitt et informasjonsskriv av eksamenskomiteen. Ja, tar litt tid. I sitt ikke-eksamenskomiteen, jeg har bedt om å sitte her, men jeg vil utsette det lengst mulig. Og jeg synes det er innmærk rett å kunne si hva jeg tror og mener og sånn, i forhold til eksamensoppgaver og sånt. Men det er mulig at jeg blir med etter sommeren, for det er en som nå skal funksjonere seg. Men her står det, vi skal komme litt tilbake til den her, det informasjonsskrivet. For der står det da litt om innhold i kurset, også litt om den overgangen mellom 20 poeng og 15 poeng som vi har nå da. Men jeg skal komme en del tilbake til det der, men jeg bare gjør oppmerksom på at det notatet der finnes da. Og her står det jo litt om den nedjusteringen med 5 poeng studiepoeng, hvordan den er foretatt. Yes. Ja, ellers så er det lagt ut eksamensoppgaver fra tidenes morgen, en del år tilbake, fram til og med i høst. Det er også lagt ut løsningsforslag til og med 2010, tror jeg. Og så legger vi 11, 12, 13 ut etter hvert som vi går igjennom dem ut på årparten. Men det blir lagt ut etter hvert da. Ellers så kommer vi til å integrere ganske mye oppgaver, eksamensoppgaver og sånn, i kurset underveis da. Går ganske kjapt inn på det. Det ligger en del dokumenter her. Høst er vel ingen, men forelesningen er vår. Der legger jeg ut en del notater etter hvert.
Det som vi skal gå gjennom nå først I dag, det et notat som heter kursintro, som redegjør for hele kurset, og som noen akkurat har fått. Og så skal vi se også på en... Vi starter med dette som heter revisjonsmetodikk. Hva det går ut på, og innenfor den så skal vi da se på et case som heter Fjordata. I dag og mandag med en uke. Som en introduksjon til metodikken. Så det dere skal... Jeg skal kopiere opp det til dere da, i løpet av formiddagen, for å si det sånn. For meningen var at dere skulle ha tilgang så her I forkant, men det har ikke skjedd da. For å håpe at det gjør den til neste gang. Ok, skal vi se på hva dette kurset her inneholder da? Da får dere bare følge med dere som ikke har, også dere som har fått utdelt notatet, men det skulle være relativt overkommelig det her, tror jeg. Ja, alle kurs har en kode. Der står det 500. Det en korrekte nå, da. Vi må bytte ut det. Jeg så den nå etterpå, for det gikk litt fort her på fredagen. Alle kurs har et mål, og målet I kurset her, det en innføring I revisjonsteori og metode. Hva det revisor gjør når han tar med seg PC-en sin og setter ut og skal revidere et regnskap? Hva han faktisk foretar? Det metoden. Det teori og metode. Og så skal vi se på revisors rammebetingelser og etiske refleksjoner. Rammebetingelser, hva det for noe? Jo, rammebetingelser lovverket som omgir revisor. Kjenner dere til det? Dere kjenner jo til revisorloven. Regnskapsloven kjenner dere til. Aksjelova. Men spesielt revisorlova. Skal dere se I innholdet I den. Dere kjenner jo sikkert til at for eksempel at noe som viktig for revisor, det for eksempel å bevare uavhengigheten. At den ikke avhengig av, altså står I et avhengighetsforhold til selskapene reviderer, slik at han kan stole på, stoles på. Og det ligger dette med revisors rammebetingelser. Skal vi se nærmere på. Etiske refleksjoner, der også det en lærebok, men den det en lite artig lærebok, interessant å lese, men den trenger dere ikke kjøpe, den dekkes tilstrekkelig gjennom forelesningsnotatene. For det et relativt lite emne innenfor det her da. Men vi skal også innom dette med etikk. Her ser dere den cirka fordelingen av de emnene. Metodedelen størst. Ja, mulig å justere, I og med at vi har redusert noe fra 20 til 15, så det mulig at vi reduserer disse prosentpoengene litt da. Eller prosentandelene. Men revisjon og metode største. Så har vi revisor sammetingelser, 30%, og så har vi etikk, 5%. Og så skal vi også innom noe som heter offentlig revisjon. Bare, dere skal ha litt orientering om dette med offentlig revisjon. Det tar vi bare på slutten av kurset, og der får dere også utdelt materialet. Altså kommunerevisjon, riksrevisjon og sånne ting. Fått ny riksrevisor nå. Kanskje det blir spørsmål til eksamen. Hva heter nye riksrevisoren? Per Kristian Foss, han jo riksrevisor nå fra første. Hva heter den forrige? Jørgen Kosmo. Ofte tidligere politikere som får den rollen da. Kosmo var jo egentlig ganske markant. Han var ganske synlig som riksrevisor. Så det blir spennende å se hvordan Per Kristian Foss blir. Ja, så det der hoveddelene I pensum. Her så jeg noen jeg kopiert opp da, at jeg har gjort en feil. Når det gjelder gjennomføring, så det jo ingen høst. Det kun undervisning noe vårsemestre. Stort sett 5 timer forelesning, 2 timer forelesning, eller en time gruppearbeid, og 2 timer forelesning til slutt. Dette har jeg tatt. Utover. Og obligatoriske innleveringer har vi også vært innom. Og dette med eksamensoppgave og alt det der har vi også vært innom. Og de delene som vi da skal gå inn på. E-posten min kjenner jo dere fra tidligere. Den også hvor de fysisk sitter på i bygget her da. Sentrale dokument, det jo det infoskrivet som vi nettopp viste dere, som det viktigste. Det også 2 andre skriv som som rammeplaner som dere underlagt. Og der ligger det vel inne under info begge rammeplanene, tror jeg. Både den gamle og den nye, men dere da under den nye rammeplanen. Og så det også en emnebeskrivelse som ikke dere trenger å bry dere så mye om, som er utarbeidet av NRØA, Nasjonalt råd for økonomisk og administrativ utdanning, men det mer en sånn rettledning for meg enn for dere. Den ikke helt oppdatert helt, så det... Men jeg bare nevner den.
Ok, skal vi ta en liten intro I innholdet? Hva revisjonsteori og metode? Hva går det ut på? Jo, dere kjenner jo til at vi har et resultatregnskap. Vi har en balanse som selskapet skal utgi hver måned, sant? Eller hver måned skal vi også, men hvert år skal vi sende et årsregnskap. Og så skal revisor bekrefte dette her. Og hvordan gjør han det? Hvordan bekrefter han dette? Hva gjør han for noe, tror dere? Han må jo, når han bekrefter regnskapet, han må ha en eller annen metode å gjøre det på. Han må jo blant annet bestemme seg for sjekke en bilag. Går ned og tar bilag 1, 2, 3. Sånn gjorde man jo I gamle dager. Men det han må gjøre, det å ha en plan over dette. Han må for eksempel bestemme seg for hvor store feil skal jeg bry meg om. Tror du noen skvett I stolen om du plutselig etterpå får høre at årsregnskapet til Statoil for 2012 inneholdt en feil på en million? Noen investorer som vil kimse av det? Vil ikke trekke, vil ikke blinke en gang med øynene. Det uvesentlig. En million feil I det regnskapet, ingenting å si. Men hvordan det på en kiosk med omsetning på 2 millioner, om det en feil på 1 million? Det en vesentlig feil, sant? Vi må bestemme oss hvor store feil skal vi bry oss om. Og det avhengig av størrelse på selskapet. Og vesentlighet et sentralt begrep, som vi skal komme tilbake til. Så har det en risiko, sant? Vil selskapet forsøke å lure med? Kan dere tenke dere tilfeller der ledelsen I selskapet kan ønske å lure det? Mange driftsledere fanatisk opptatt av å spare skatt. Spare skatt. Hva vil de gjøre da? Jo, jeg har jo praktisert som revisor selv, altså først 4 år I Pricewaterhouse, og så 20 år cirka I eget selskap, men nå har jeg sluttet med det. Men en ting som slo meg ofte, svært ofte at folk som eier selskap skal prøve private ting inn I selskapet. Private kostnader og sånn. Lure dem inn og få dekket dem av selskapet. Det en ugyldig kostnad I så fall. Det en måte å få ned resultat på, spare skatt på. Annen måte å spare skatt på, det å holde unna inntekter. Ha et svart regnskap og et hvitt regnskap. Ta og sende en faktura, så har det en egen sånn fakturasystem, så betalingen går rett inn på egen konto. Last om underslag, nylig avdekket 2 underslag I Aschehougs forlag, har jeg sikkert lest om. Og et av dem var vel sånn at vedkommende hadde endret et kontonummer, fått kundene betale og foretatt betaling inn til egen konto. Så man skal ikke være for godtroende, det kan faktisk være at de prøver å lure. I USA så ofte det her snudd på hauet, det ofte andre veien, og I større selskap, så ofte sånn at ledelsen ønsker å vise et så godt resultat som mulig. Fordi at de kanskje har lønna si, bonus basert på resultat, så ønsker han kanskje å pynte på resultatet I positiv retning. Og da blir det en annen problemstilling. Men det vil alltid være en risiko for at noen prøver å lure det, dessverre. Og hvilke det poster forhold som forbundet med risiko? Ja, risiko for at det vanskelig å vurdere, kanskje. Tenk dere sportslager da. Eller lager en sportsbutikk. Hvor vurdering av kurans der, vanskelig. Eller lett omsettelige varer, kan være gjenstand for stjerning og sånne ting, det spesielle poster som forbundet med risiko. Spesielt også transaksjoner rundt årslutt, I forbindelse med periodiseringspåvirkning, manipulering, kan også være forbundet med risiko. Vi må gjøre en risikovurdering, og dette to innmari sentrale begrep knyttet til revisjonsmetodikken. Risiko og vesentlighet. Vi skal komme tilbake til flere etter hvert. Men det vi gjør da, at vi lager oss en overordnet revisjonsstrategi, slik at I stedet for å ta bilag for bilag for bilag, så må vi først lage en plan, en revisjonsstrategi, før vi da går over til å begynne å revidere. Jeg kommer tilbake til dette, men det hovedinnholdet her, kan vi si. Rammebetingelsene. Første spørsmål vi stiller jo, hvem kan I være revisor for? Kan I være revisor I et selskap til broren min? Nei, og der har vi absolutte regler.
eller det hele seg objektive regler. Udiskutabelt, du kan ikke være det. Det en objektiv regel, for det at han, broren min, det man kaller en nærstående part, og du kan ikke være revisor for et selskap der en nærstående part har eier interesser. Og dette har med uavhengighet å gjøre. Og det er jo det som hele tilliten til revisor ville på, er jo uavhengigheten. Kan ikke være revisor, dersom objektivt. AS og min bror har en eller annen del, men så har vi også noen subjektive regler. Kan jeg være revisor til et selskap der en venn av meg har aksjer? Objektivt, ja, står ingen objektive regler, men subjektivt så kan du ikke det likevel. For det står dersom det andre særlige grunner til at du ikke bør være revisor. Og et nært vennskap kan være en annen særlig grunn. Og da skiller vi mellom to ting. Du kan godt si at vi har så streit vennskap ved at det ikke er noe problem. Jeg kan gjennomføre en helt objektiv revisjon av selskapet hans. Men det hjelper ikke, for at omverdenen vil oppfatte at dette her ikke er bra. Så du må ta hensyn til både den reelle uavhengigheten og den oppfattet uavhengigheten. Dette kommer vi tilbake til. Subjektivt, andre særlige forhold. Videre så stilles det krav til kompetanse og kapasitet. Kompetanse går jo på at dere må ha en bachelor i revisjon, 3 års praksis, plettfri vandel og være økonomisk ved det heftige som det heter, før dere kan bli revisor. En del av rammebetingelsene for revisor også erstatningsansvar, kan bli erstatningsansvarlig hvis han har gjort en dårlig jobb og noen taper penger på den dårlige jobben, for å si det sånn. Det 4 betingelser for erstatningsansvar. Altså, det skjer jo fra tid til annen at revisor blir saksøkt. Har jo en sak opp i Troms, som vi kjenner til. Og nå stod det på lørdagen, så stod det også om revisor i Lunde-systemet, som gikk konkurs. Det var det BDO som der er saksøkt. Så det hele tiden krav, altså det dukker opp av og til erstatningsansvar, eller søksmål mot revisor. 4 betingelser, vet du hva de er? Slapp av, vi skal ta dem etter hvert, men de kan jo bare høre dem allerede nå. Jo, for det første så må motparten ha hatt et økonomisk tap. Det ene, økonomisk tap. Og så må revisor ha vist skyld. Og det er et interessant spørsmål. Han må ha gjort en dårlig jobb, altså. Han må ha gjort skyld. Og så skal det være årsakssammenheng mellom tapet og skylda. Altså hvis revisor hadde gjort en god jobb, så hadde de unngått tapet. Det skal være en årsakssammenheng. Og så har du også et 4. krav som heter påregnelighet, og det at den måtte regne med at kunden kunne tape, eller saksøker kunne tape, dersom man gjorde en dårlig jobb. Det har med påregnelighet å gjøre. Ofte er det sånn at hvis du har årsakssammenheng, så er også kravet om påregnelighet oppfylt. Dette her skal vi komme tilbake til senere. Så har vi dette med rapportering. Hva er det for noe? Jo, vi sa at revisor bekrefter et regnskap. Vi skal ha det her litt senere. Som inneholder resultat og balanse. Hva annet inneholder årsregnskapet som sendes til Brønnøysund og skal bli godkjent? Årsberetning. Så må vi ha noter. Blir godkjent da, hvis du har revisor, så må du også ha en revisjonsberetning. Du må ha en revisjonsberetning. Og det er den mest synlige måten revisor rapporterer på, det er revisjonsberetningen som skal ligge ved regnskapet. Du kan velge å ikke ha revisor, det skal vi komme tilbake til. Hvis du er lite bedrift, kan du få ut av fravalg av revisjon. Men hvis du ikke har gjort det, så må du legge ved en revisjonsberetning, eller så kommer regnskapet retur. Men rapportering omfatter 2 andre ting også. Dette skal vi drille inn, altså. Det ene er revisjonsberetninga, og det andre er at revisor signerer selvangivelsen til selskapet. 2 plasser. Og så har du også noe som heter nummerert brev. At i spesielle tilfeller skal revisor utarbeide et nummerert brev til klienten. Nummerert brev. Det er de 3 forholdene. Så det jeg sier til dere allerede nå, som jeg sier kommer til å gjenta, hvis det er en eksamensoppgave, dukker opp begrepet rapportering, at dere skal redegjøre for rapportering, så må dere huske på å hensyn ta både revisjonsberetning, signering på selvangivelsen og nummerert brev.
för det omfattar alla tre. Och så är viktigt att revisor har tausesplikt. Men motsatt så har sällskapet upplysningsplikt till revisor. Må upplysa om allt, inte hålla tillbaka information. Jag brukar säga det att revisor tar tausesplikten mer allvarlig än lega. Det är inmar många revisor som är inmar bevisst på att munnen lukkes när man blir stilt en del spørsmål om klienter och sånt. Etikk. Ja, vi ska ha det är ett intressant ämne. Vi ska ha lite etikk. Ofte så har det ett dilemma, ska jag låta mig pressa eller ska jag följa egna princip? För exempel, hvis ett sällskap är i ekonomisk vanska, hvis de skriver om detta i min revisionsberättning, så kan det hende att de bara gör vondt värre för sällskapet. Eller ska jag må jag skriva om det eller ska jag låta vara att skriva om det? Och spara sällskapet för det där. Kan av och till ha ett dilemma, kan av och till bli pressad. Ja, vi kommer tillbaka till det. Vi skiller ofta mellan tre ting. Har du gjort ett gott hantverk, så har du ingen grundlag för att bli pressad. Men det som ofta sker är att folk kanske har gjort ett dåligt hantverk. Och så kommer klienten och säger att ja, hör här, du har gjort ett dåligt hantverk. Du borde ha uppdagat det här. Frågan då är om du då ska vara med på förslaget. Och säga att okej, okay, men vi kan skjule det här, alltså du har gjort ett dåligt hantverk, så kommer ledelsen till det och så säger de att okej, okay, du har gjort ett dåligt hantverk, men det här ska vi ordna. Det var en fel regnskap i fjor, men detta här ska vi ordna. Då går du från ett dåligt hantverk till ett uärligt hantverk och det är en ganska väsentlig skillnad. Och detta har med etik att göra. Du kan bli saksökt själv om du har gjort gott hantverk för att du kan inte ha 100% säkerhet. Du kan må ta en risiko. Men hvis du da kan dokumentere at du gjort et godt håndverk, så blir du ikke dømt. Men du kan jo selvsagt bli saksøkt, og det er jo negativ publisitet i seg selv. Har du gjort et dårlig håndverk, så kan du bli saksøkt og dømt, sannsynligvis for erstatningssøksmål. Er det ekstremt dårlig håndverk, så kan du også havne i fengsel. Men har du gjort et uærlig håndverk, men vanligvis, så når det gjelder dårlig håndverk, så stort sett så stopper det ved erstatningsbeløp, at du må erstatte beløpet. Gjør du et dårlig uærlig håndverk, så kan du risikere å havne i fengsel. Og det er faktisk et par revisorer som har gjort. I kjølvannet av Finance Credit-saken, så var det revisorer som fikk 30 dager ubetinget fengsel. Eller 21, tror jeg. Jeg har korrigert litt på slutten. Det har skjedd at revisorer har blitt mot i fengsel. Men det er uhyre sjelden, men det er i kjølvannet av denne Finance Credit-saken. Nej, unnskyld, sponsorservice. Så vi ska komma tillbaka till. Det är to stora saker vi har haft i Norge. Sponsorservice och finance credit. Så det må man undgå för då kan hamna i fängelse som sagt. Vad slags holdningar behöver man ha då? Vi ska ju diskutera detta. Detta är intressant. Och den läreboken så till gulden. Innanför det här är inmar artig. Eller många intressanta case. Jag har en kompis som säger att jag har diskuterat med några en del som är chefer och sånt. Liksom en god hållning att tänka att allt kommer för en dag. Alltså allt du vet om det, en eller annan tidpunkt så dyker det upp, så vet uppdag en eller annan där. Så säger han en kompis som nej, nästan allt kommer för en dag. Då har du på något sätt gått, du har trukket en lite längre då för att säga så. Men jag brukar säga att du ska tåla det. Tåler jeg at dette blir kjent, forsker jeg Dagens Næringsliv, eller Romsdals Budstikke, eller hva det måtte være? Tåler jeg det? For at hvis det er ufarlig, så får du bare, altså det er jo selvsagt belastning å komme dit, men hvis du har ditt på et høyre, så er det begrenset hvor mye effekter det kan ha, så derfor tror jeg en god leveregel å si at, å ha den regelen, at utgangspunkt at alt kommer for en dag, det oppdages før senere uansett. Så skal vi innom dette med offentlig revisjon, så vidt, for at det er nedtonet da. Men vi skal dekke det gjennom en drøy times forelesning. To timer, tenker jeg. Helt på slutten, for det er faktakunnskap som vi tar helt til slutt. Så det var en innholdsfortegnelse over selve kurset.
Det var så noenlunde oversikt da. Og dette skal vi da dekke stort sett mandag og fremover, og så to torsdager innimellom. Ok. Så skal jeg kopiere flere eksemplarer av arten i pausa. Det skal jeg også gjøre i dokumentet her, som heter RTM Intro. Det RTM for, står da for revisjonsteori og metode. Så nå går jeg inn på det vi skal bruke første del av kurset til, det er å gå inn på metodebiten. Den største bolken, største delen, og det er den største boka. Jeg skal ikke stikke av med bøkene dine her. Og det er liksom den mest innholdsrike boka. Og hva går dette med metode ut på? Det er det vi startet opp med, og vi skal starte opp da ved dette caset Fjorddata om en liten stund. Den delen som vi tar nå, introduksjon til hele metodikken, det er ganske viktig faktisk. Dette er en viktig del. Et notat her på 36 sider, så vi skal holde på litt med det før vi begynner med Fjorddata. Men vi skal begynne med Fjorddata sånn midtveis, tenker jeg. Og her dekker kapittel 3, 4, 5, 6 og 7 i den læreboka. Introduksjonsdelen. Revisjonsprosessen. Og her kommer det fram, det er grunnen til at jeg setter opp det her. Hele prosessen starter med at ledelsen i selskapet, styret, daglig leder, legger frem regnskapet, og så påstår dem. De påstår det vi kaller for regnskapspåstand. Nei, det heter ikke regnskapspåstand lenger. Det er et bedre ord, men nå heter det påstandene. Altså når jeg sier at det heter det, så er det, altså vi har noe som heter god revisjonsskikk, som er i revisors håndbok. Det skal jeg komme tilbake til. Der står disse påstandene definert. Ja, og hva påstår de da? Jo, når det gjelder, de påstår noe når det gjelder resultat og balanse. Altså her står det regnskap påstandene, det er bedre, men nå heter det bare påstandene. Men det de påstår er følgende. Jo, det er resultatregnskapet og balansen som vi legger fram, inneholder alt som skal være med. Altså alle inntekter i resultatregnskapet er tatt med, all gjelda i balansen, alle eiendeler, varer vi eier, er tatt med. Fullstendighet. Vi har ikke holdt noe tilbake. Sier også når det gjelder resultatregnskapet. Gyldighet. Alt som står i resultatregnskapet er gyldige kostnader. Det er gyldige inntekter. Det er ikke noen sånne manipulerte inntekter og sånne ting. Og i balansen. Alt som står i balansen eksisterer. Varelager eksisterer. Kundefordringer eksisterer. Det er ikke luft. Påstår de. Det påstår ledelsen. Videre så påstår de at vi har periodisert korrekt. Overgang av risikokontroll, har ikke dere lært i årsregnskap, at vi er periodisert i samsvar med det prinsippet. Og at alt som er i balansen er verdsatt korrekt. Gjennom at det er valuta, kundefordringer for eksempel, er de verdsatt korrekt? Det påstår. Dette er de viktigste. Vi skal også komme opp med flere sånne påstander. Og dem står da omtalt i revisjonsstandard ISA 315, punkt, som vi skal komme tilbake til. De står definert i ISA. Tenk ikke gå rundt og huske seg her. De står definert. Det ene jeg vil bare be dere legge merke til, at vi har forskjellige påstander for resultatregnskap og balanse. For eksempel, for en kostnad så heter det gyldighet. At en kostnad er gyldig, vedrørende selskap og så videre. Når vi snakker om en balansepost, så heter det ikke gyldighet, det heter eksistens. Jeg slår ikke så hardt ned på hvis noen i farta forveksler i en eksamensoppgave, men det kan faktisk være lurt å være obs på den differansen der. Vi snakker ikke om en gyldig eiendel, vi snakker om en eiendel som eksisterer. Vi snakker ikke om at en kostnad eksisterer, den er gyldig. Så bare obs på den lille nyansen der. Og revisor skal da bekrefte at regnskapet på stand er oppfylt. Er dette enkelt? Høres innmari enkelt ut. Og det er enkelt. Prosessen er enkelt. Målet er enkelt. Men så har jeg en liten sånn sak som begynner å bli noen år gammel. Da. Men jeg bare tar den med. Som illustrerer at det ikke alltid er så lett å etterleve.
Det er jo noe som faktisk da snart 12 år siden, men jeg husker det var en overskrift i Dagens Næringsliv, hvor det stod KPMG i tysk skandale, og det var i Tyskland det her da, KPMG i Tyskland, ikke Norge, bare så det er sagt. Og det viste seg at det var et selskap som de da reviderer, og de tok i fjor trolig 98% av sin omsetning ut av løse lufta. Det viser nemlig at Comroads viktigste kunde, kinesiske VT Electronics, ikke eksisterer. VT Electronics skal angivelig ha handlet navigasjonsutstyr for 93,6 millioner euro. Det er mye penger det. Gange med 8 så underskjønner at det er noen millioner. Revisjonsselskapet Rødla Partner fant bare en omsetning på 1,3 millioner, og det var fra andre kunder enn kineserne. Så det var altså en kundefordring som ikke eksisterte, jamfør påstand om eksistens. Det som er viktig her, det er at det bekrefter også at det var salgsinntekter for samme beløp som var ugyldig. Det kommer mye tilbake til, at når vi finner en kundefordring som ikke eksisterer, så finner vi også en salgsinntekter for samme beløp som var ugyldig. Skjønner du ikke på en måte mot postprinsippet? Dette har med bokføring å gjøre. Hva synd for dem da? Hva burde de ha gjort? De burde ha sjekket opp eksistensen av kundefordringen. Og den kunden. Men det er ikke så lett i Kina da. I Norge har det vært enkelt. Bare slå på Brønnøysund eller noe sånt, og så finner du ut om den kunden eksisterer. Kan til og med se siste årsregnskapet deres. Og se om de for eksempel går så bra at de er i stand til å betale. Har dere en alternativ måte å bekrefte eksistensen av en kundefordring på? Hvis nå for eksempel kritikken var 14 dager, og du kommer inn og begynner å revidere i midten av februar, hvordan kunne du ha bekreftet at den kundefordringen eksisterte? At den var betalt? Sjekke betaling. Er dere med på den? En kunde bekrefter eksistensen ved å betale. Bekrefter noe annet ved å betale? Han bekrefter at den var korrekt verdsatt. Er dere med på det? I små selskap, når vi reviderte små selskap, for å sjekke at kundefordringen eksisterte og var korrekt verdsatt, så gikk jeg gjennom betalingene utover etter nyttår, se hvem som har betalt. Og dem som har betalt, de har både bekreftet eksistensen og verdsettelsen. Men klart, du kan ikke holde på sånn i Norsk Hydro, eller i store selskap. Med store kundefordringsmasser kan ikke sitte der og sjekke at alle har betalt. Da må du finne en annen måte å gjøre det på. Dette kommer vi tilbake til når vi skal se på salgsområdet. Men det vi må gjøre er å foreta planlegging. Og da har vi noe som heter innledende handlinger. Det er liksom det første revisor gjør da. Null, grunnen til at de kalte det første, det ledelsen gjør null, det er liksom det som har skjedd før vi startet vårt arbeid. Det første vi starter med, det er å foreta en planlegging. Vurdere om vi skal fortsette klientforholdet, etiske krav, uavhengig av etablert forståelse av foretaket for vilkårene av oppdraget. Skal vi fortsette med å ha oppdraget? Vi vet på Åndalsnes, så var jeg som måtte si fast oppdraget, for hun ble samboer med en leder i et av selskapene som revisjonsselskapet, der hun jobbet, reviderte. Kan det skje noe i mellomtida? Kanskje det er inngift eller utgift eller et eller annet sånt, som gjør at plutselig så er uavhengigheten eksisterer ikke lenger. Så vi må faktisk følge opp sånne ting også. Det kan gå til, det var helt greit å bli revisor for 5 år siden, men hvis det hadde skjedd noe, plutselig blitt gode venner eller et eller annet, altså hva det måtte være, så kan det hende at du ikke er uavhengig lenger. Så skal du lage noe som heter overordnet revisjonsstrategi. Her er referanser til lærebok og til ISAN, som vi skal komme tilbake til. Men den skal også inneholde en vesentlighet og risikovurdering. Har dere hørt om den begrepet før? Ja, jeg hadde jo dem i forrige notat, sant? Du skal lage en strategi som skal inneholde vesentlighetsvurdering og risikovurdering. Det skal også inneholde noe som heter valgangsvinkel, som vi skal komme tilbake til, og noen rapporteringsfrister. Og innenfor revisjonsstrategien så skal du lage en revisjonsplan for hvert område. For eksempel for innkjøpsområdet, lønnsområdet. Du skal dele firmaet du reviderer inn i flere områder.
Det är planläggningen. Ja, vi ska komma tillbaka till det, men vi tar pause där och så ska vi kopiera lite pauser.